Programkomiteen, det i tillegg til meg selv, så det da Roger Schäffer på Folkehelseinstituttet. Og min rolle også, i tillegg til at jeg ansatt her i direktoratet, så det at jeg deltager eller medlem da i faggruppen helse og IKT i dataforeningen. Og så det bare en sånn liten reminder, husk på det med mobiltelefon. Slå av eller sett på stille, eller flymodus, eller whatever. Her programmet. Vi så heldige og har fått to av de fremste innen arbeidet med helsedataprogrammet. Martha Ebbing fra Folkehelseinstituttet, og Marianne Bråten fra Direktoratet for e-helse, til å fortelle oss om status og utfordringer med det arbeidet. Vi tenker at vi kjører de to foredragene bare sånn etter hverandre, og at vi venter med spørsmål og diskusjon til etterpå, fordi de to foredragene så tett knyttet til hverandre at mange av de spørsmålstillingene som Martha tar opp, dem kommer Marianne tilbake til etterpå. Men det klart, hvis det noen som blir ordentlig dårlig og har et eller annet at de bare må få klarlagt, så rekker opp en hånd, så kanskje det blir mulighet. Så jeg også da medlem i styret for helse- og IKT-faggruppen i Norske Dataforeningen, og vår målsetting da å være et tverrfaglig forum innenfor helse og IKT. Så der finner dere oss. Og så skal jeg bare kort nevne at vi har sektormedlemskap nå, og det et særskilt medlemskap for helsepersonell, og som da et kompetanse- og nettverkstilbud. Så hvis du helsepersonell, så kan du ta og sjekke ut det og bli medlem. Kom igjen! Da skal jeg gi ordet til Martha Ebbing. Utrolig hyggelig å ha deg her. Veldig beæret. Velkommen. Tusen takk. Og vi klapper for det. Tusen takk. God morgen alle sammen, og god morgen dere som på streaming. Det var i dag, føler jeg at jeg har brukt opp egentlig hele flakskvoten min, for jeg våknet klokken 05.19, og taxien kom klokken 05.20, og flyet gikk klokken 06.10, og jeg nådde det. Jeg rakk til og med å pusse tennene. Så... noen av dere har jeg jo møtt før, og noen av dere har kanskje til og med hørt meg før, og da skjønner dere at vi fornyer oss ikke sånn ukentlig i helsedataprogrammet heller, men vi jobber så godt vi kan. Jeg har flere roller. Akkurat nå så jeg fagdirektør ved Folkehelseinstituttet for helseregistre, og da mener jeg de helseregistrene som opprettet ved forskrift, som vi ofte betegner som nasjonale helseregistre, de dekker hele befolkningen for et eller annet aktuelt område. Og i Folkehelseinstituttet har vi 10 sånne helseregistre. Og så det jo helsedirektoratet og kreftregisteret som andre store registeraktører. Av fagbakgrunn så jeg spesialist i hjertesykdommer, og så har jeg en doktorgrad hvor jeg brukte mye helsedata. Egeninnsamlete, egenpreparerte, og brukte også data fra kreftregisteret og dødsårsaksregisteret. Og så har jeg også en annen hatt i sånn ca. 20%, så jeg også jobber i helsedataprogrammet her på Direktoratet for e-helse for tiden med et av delprosjektene som heter organisasjonsprosjektet. Så det en liten disposisjon for dette foredraget, og det sånn at hvis dere brenner inne med noe helt vanvittig, så dere detter helt av, hvis ikke dere får svar, så får dere bare gi et tegn, så skal vi klare å ta det. Dere på streaming må bare finne dere i sånn som det. Hva var det som var problemet med disse helsedataene? Litt om helsedatautvalgets arbeid, selv om det over et år gammelt. Eller snart et år gammelt. Litt om veien videre, og så vil jeg ha noe om elefanten i rommet, så kan dere lure på hva det er. Så hva var problemet med helsedata da vi begynte å jobbe mye med dette i 2015-16? Jo, det var det at ting tok tid. Det var veldig mange delprosesser for å få tilgang til helsedata som man trengte for å gjøre analyser. Og analyser gjør man både for å få fremstille statistikk,
det noe som heter helseanalyser, hvor man bruker tallene på et litt mer, eller dataene på et litt mer avansert måte. Forskning, som jo også analyse, og til styring, planlegging og beredskap. Det tok tid å få tak i de relevante og nødvendige helsedataene. Og så tok ting tok særlig lang tid når reseptregisterdata skulle inngå, når SSB-data skulle inngå, og det var mange ulike dataansvarlige som skulle samordne og gi service. Så det er i kortet funnet som er gjort både ved en forarbeider og ved en undersøkelse utført av Norges forskningsråd ved Agenda Kaupang og ved helsedatautvalget og etter hvert også helsedataprogrammet. Og så var hele konseptet med tilgangen til data, helsedata, som jo per definisjon sensitive persondata, det dette med kopiering og distribusjon. Mange datasett rundt omkring på mange ulike løsninger, og da en risiko for at integriteten og konfidensialiteten blir brutt, og man kunne ikke kontrollere og logge bruken av dataene. Så det var også både informasjonssikkerhets- og personvernsissues. Og så var det også det at man tenkte at det var for forskning hovedproblemet var, og det er på en måte der man tenker at ting skal skje. Det, forskning skal bidra til ny kunnskap, til enda bedre folkehelse og helse og behandling, og det skal kunne gi rom for innovasjon og næringslivsutvikling og det hele. Men egentlig så er det dreier alt seg om sekundærbruk av helsedata, og det er, altså, sett fra mitt ståsted, så er det ingen forskjell på bruken og behovene for tilgang til helsedata for alle disse formålene, alle sekundærformålene. Statistikk, helseanalyse, forskning, kvalitetsforbedring av tjenestene, beredskap og så videre. Så dette her tok tid, og denne figuren er en forenklet fremstilling av det komplekse med at man må henvende seg til mange ulike instanser. Det går mange e-poster og henvendelser frem og tilbake, og det blir rykk tilbake til start, og så får man endelig utdelt dataene i en konvolutt med på en minnepinne. Så derfor så nedsatte Høie et ekspertutvalg som jeg fikk æren av å lede, og vi leverte da for vel, eller snart et år siden en rapport, og utvalget hadde medlemmer fra ulike deler av sektoren med ulik kompetanse og erfaring. Det var både forskere, og det var forvaltere, og det var byråkrater, ekte byråkrater og mindre ekte byråkrater. Folk med erfaring fra personvern, sånn som datatilsynet, og Nasjonaletisk komité for medisinsk forskning. Det var et veldig bredt sammensatt utvalg. Og så hadde vi også et veldig bredt sammensatt sekretariat. Det er alltid viktig når man jobber i utvalg å ha et godt sekretariat. Dette var eksepsjonelt godt. Ledet av Torstein Lindstad, som jobber på folkehelseavdelingen i departementet, og ellers andre veldig kompetente mennesker. Jeg synes det er et poeng å vise at utvalget jobbet, hadde en god prosess og jobbet hardt, og det var veldig mange som hadde lyst til å være med i utvalget, og det var veldig mange som var litt fornærmet over at ikke det hadde blitt oppnevnt i utvalget, og det var ikke noe brukerrepresentasjon, og det var mye sånn litt støy da utvalget ble oppnevnt, men det ble ganske fort stille rundt den støyen, fordi vi klarte vel på et vis å involvere aktuelle aktører på en god måte. Blant annet så hadde vi en god dialog med Direktoratet for e-helse underveis. De var i et eget møte med oss, og vi fikk gode innspill til hvordan vi skulle, eller vi fikk diskutert de forslagene vi begynte å fremme. Så hadde vi et stort rundebordskonferanse, eller sånn innspillsmøte 8. mai, hvor vi fikk 35 innlegg av 3 minutter. Det gikk fint. Da fikk folk sagt sitt, og så prøvde vi å oppsummere de innleggene. Og så er jeg nå litt stolt av, siden jeg er
registermennesker elsker tabeller og figurer og Excel spesielt, så førte jeg statistikk over fremmøte I utvalget. Som dere ser, så var det nesten fullt fremmøte på hvert eneste møte. Det var det første møtet I august, da var det et par skolebarn som skulle begynne, sånn at det var noen som prioriterte barna sine fremfor helsedatautvalget. Det synes jeg var litt rart. Men det må man jo kanskje finne seg I av og til, spesielt når det menn med I utvalget. Og så hadde vi det veldig gøy på slutten, som dere ser her, dette sånn screenshot av Marthas PC, private område på laptopen, sånn forskjellige typer versjoner som gikk frem og tilbake. Vi endte jo opp med en gjennomgående, for så vidt, flertallsholdning, men det var et mindretall som fremførte litt mer sånn skepsis til hele prosjektet, at det var ikke godt nok utredet de forslagene vi kom med. Men I bunn og grunn så var det stor enighet om hovedlinjene, kanskje litt uenighet om tempo. Og utvalget sin rapport kom på høring med frist 1. desember, og det var kolossalt mange innspill til den høringen, og departementet jobber fremdeles med, her det et eller annet forskyvning på gang, jobber med oppsummeringen av den høringen. Vi definerte helsedata for oss å liksom skåpe det litt inn, så definerte vi det som sentrale helseregistre, som I dag ikke noe begrep lenger, men det dreier seg om nasjonale obligatoriske helseregistre, medisinske kvalitetsregistre, befolkningsbaserte helseundersøkelser, som sånn som Hunt og Tromsø og mor- og barnundersøkelsen, og forskningsbiobanker. Og så sa vi at det som foregår I spesialisthelsetjenesten med diagnostiske biobanker og alle epiodene rundt omkring, og data for smarte ting, det tok vi ikke med I denne utredningen, men det kommer jo. Altså det er jo det som kommer, og det vil jo sannsynligvis, de datakildene vil sannsynligvis enten nærmest erstatte, eller I hvert fall bli en del av de andre registerdataene da. Og alle som har jobbet med helsedata I registre og systematisert helsedata vet at det enkle, en veldig forenklet prosessskildring dette, at vi får data inn på et eller annet format. Vi gjør det av og til papir, men som oftest elektronisk heldigvis, og vi vurderer hver enkelt melding for eksempel, eller en batch, og så jobber vi med det I huset, og så ser vi litt på det, og så produserer vi endelig statistikken eller dataene til utlevering. Og helsedatautvalget hadde da fokus på det siste to trinnene, altså ikke input til altså ikke datafangsten. Og vi hadde noen helt sånn klare forutsetninger for hva som skulle være vitsen med å lage et bedre og nytt system. Da skulle det være mer bruk av helsedata til alle formål. Det var en viktig forutsetning. For det klart at hvis en skal være skikkelig personvernvennlig og opptatt av det, så bør man hverken samle inn eller lagre eller bearbeide eller bruke helsedata sånn sett, hvis det hovedformålet. Men det var vi enige om at det data må brukes. Men samtidig da med sterkere personvern og informasjonssikkerhet, og det skulle da gå mindre tid for å få tilgang og mindre ressurser, og så tok vi med dette med relevante demografiske og sosioøkonomiske data. Det har stor betydning for helsen, og spesielt hvis man skal se på ulikheter og utvikling og prognoser, så det helt nødvendig å ha med bakgrunnsinformasjon. Det nytter ikke bare å plukke rene helsedata. At man skulle kunne forholde seg til en instans, og at man skulle da kunne bruke helsedata for eksempel I en raskere dokumentasjonsprosess for godkjenning av medisinsk-teknisk utstyr og legemidler, for eksempel. Dette med real world data, så det, som det da heter. Så da ble tegningen sånn at man logger seg på, man forholder seg til en tilgangsforvalter, den intetkjønn personen med sløyfe I halsen der, og så logger man seg på I stedet for å få data distribuert og kopiert. Og dette skulle da ta cirka et kvarter da, I stedet for tre kvarter. Det noen som snakker om 17 minutter og 17 måneder nå da, men vi får se. Selv har jeg, driver jeg med litt forskning på si, sånn fredagsforskning eller sånn helgeforskning, men jeg skal gjøre ferdig et planlagt forskningsprosjekt, og da trengte jeg oppdaterte data fra et par kilder, blant annet kreftregisteret. Så 21. i andre så
sendte jeg inn bestillingen. Det tok litt tid før jeg fikk somlet meg til etter at rekkokjenningen og alt var gått igjennom til at jeg liksom fikk sendt inn bestillingen, men det gjorde jeg da, og så da sendte jeg også inn en løpenummer og fødselsnummerrekke til kreftregisteret, kryptert minnepinn og kryptert fil, så dobbelt kryptering og rekommendert post. Så tre skal her inn til dataene. Og så må vi jo poste det, og så går jo posten i hvert fall av og til. Og så kom den tilbake igjen fra kreftregisteret, kryptert på minnepinne og kryptert fil, og det gikk ikke mer enn en måned da. Så det synes jeg ikke var så veldig ille. Men det er jo på en måte konseptet her som er. Den minnepinnen, den ligger da, den er nå tømt. Men før det så lå den i noen uker i et låst skap, det må jeg innrømme. Jeg var liksom ikke på med en gang, for jeg har ikke så mye tid. Men hvis jeg ville ha vært, akkurat dette hadde gått ganske fort. Ok, så disse forslagene som jeg skisserte hovedessensen av i tidligere bildet, så er det da dette med forenklete regler for behandling av søknader. Vi foreslo faktisk at altså i tråd med personvernforordningen så skal hele dette konsesjonsinstituttet falle vekk. Og i går så vedtok jo Stortinget i første gangs behandling av ny personopplysningslov, hvor det er falt vekk. Vi foreslo også at dette med forhåndsgodkjenning av REC skulle falle bort, fordi det var i tråd med logikken i GDPR at vurderingene skal gjøres én gang av de rette folkene, og det bør være de som behandler dataene. Men det, ja, det er under utredning, men det har nok ikke vært stor begeistring for det. Og så må da tilgangsforvalteren faktisk være den som gir dispensasjon for taushetsplikt, sånn at det ikke er flere myndigheter som er inne i loopen her. Så alle disse forslagene her er mer eller mindre under utredning, og de fleste av høringsinstansene i den høringen var da negative til å fjerne REC-godkjenningen, eller de ønsket å beholde REC-godkjenningen. Så det er vel det jeg kan si per i dag. Så var det forslag om en tilgangsforvalter, som da skal være en nasjonal tjeneste for tilgang til helsedata for alle godkjente formål. Og at tilgangsforvalteren får i oppdrag til å behandle søknader og faktisk gi tilgang til data, og da faktisk gi nøkkel helt inn. Og en utvalg foreslo at en sånn funksjon måtte fortrinnsvis legges under et eksisterende, men kanskje eventuelt også opprettes som en ny funksjon i et forvaltningsorgan, altså et offentlig organ. Så dette er under utredning i helsedataprogrammet i det prosjektet som heter organisasjonsutvikling. Helseanalyseplattformen, og nå vet jeg at det er masse totalforvirring ute og går når det gjelder begreper. Vi har helseplattformen i Helse Midt-Norge. Dere kjenner til den. Det er altså egentlig en innbygger en journal i Helse Midt-Norge. Og så er det helsedataprogrammet som er programmet, og så er det helseanalyseplattformen som er et av produktene som skal fremskaffes i helsedataprogrammet, som er delprosjekter, forkortes HAP. Så det er jo en felles portal- og tilgangstjeneste, og den har vært utredet nå i et års tid, og konseptvalgsutredningen har konkludert med konsept nummer 7, som er det edleste, som er anbefalt til departementet. Og det som er første trinn er et begrenset antall datakilder, men det vil kunne utvides til alle nasjonale, eller alle datakilder. Og så skal det også være mulighet til å ta med egne data, og det skal være gode metadata, felles standarder, analyseverktøy. Data blir på plattformen, resultatene tas ut, og Marianne vil snakke mer om dette senere. Så dette utredes jo videre, og det er jo også en anskaffelsesstrategi som ikke er tema for dagens forelesning, men, eller for dagens program, men som er jo da også viktig å få til. Så er det demografiske og sosioøkonomiske data fra SSB. Demografi er jo egentlig hvor mange folk er det i landet. Hvor tid ble de født, og ble de født her, og er de egentlig norske, eller bor de andre steder, og hvor tid dør de, og hvor døde de, og alt dette. Det er viktige ting. Demografi er kjempeviktig, og hvor bor de. Sosioøkonomi, det er mer sånn
klasse, som det hette på gamle på 70-tallet, men det er jo utdanningsnivå spesielt som er en driver for sosial klasse i Norge, hvor vi har et veldig har et godt utdanningssystem og universelle rettigheter, men hvor det likevel er forskjeller. Og det er viktige data som SSB har alltid interessert seg for og samlet inn og vært veldig god på å foredle og klassifisere på en god måte i henhold til internasjonale standarder, og de har vært vanskelig å få tak i for andre enn folk i SSB. Så da var det forslag fra Helsedatautvalget om at denne tilgangen må bli mye bedre, og uavhengig av for hvilket formål faktisk, bare det type sekundærbruk. Og dette forslaget gikk også inn i statistikklovutvalgets rapport, at det skal bli lettere å få tak i data og gjenbruke data som SSB forvalter. Så hadde vi også noen forutsetninger for å lykkes i hele dette prosjektet. Og det er jo altså for at alle disse forslagene skulle gå gjennom, så er det nødvendig med regelverksutvikling, og det var nødvendig å videreutvikle de nasjonale registrene, både de eksisterende, som det er en hel rekke, og modernisere noen av de, og faktisk lage noen nye. Og så er det de nasjonale e-helsetiltakene som kommer parallelt, som Direktoratet for e-helse jobber mye med, men også andre aktører. Innbyggertjenester er jo viktig, og personvernløsninger i den forbindelsen. Så er det dette med befolkningsbaserte helseundersøkelser som har ikke hatt så stort fokus i første runde, men som må komme. Det er jo ekstremt rike data. Det er jo data som er avgitt med eksplisitt samtykke fra de registrerte, og som er mye mer detaljerte data enn det man ofte får i obligatoriske helseregistre. Og de er også ofte tilknyttet biobanker. Og så er det jo dette her med, skal en få til dette, så er det snakk om offentlig-privat samarbeid, hvordan gjør man det på en god måte, og transparent og god måte, og tillitsfull måte for befolkningen. Så det viktigste regelverket, eller noe av det viktigste, er jo da denne statistikklovutvalget, som avgår en rapport nå i mars. Det var jo veldig mye oppmerksomhet rundt statistikklovutvalget i fjor høst på grunn av krisen i SSB, og så tenkte vi at det skulle bli, jeg var medlem i dette utvalget, og vi tenkte det skulle bli mye oppmerksomhet rundt utvalgets rapport når den ble fremlagt, men den ble fremlagt 19. mars, og da gikk jo Listhaug. Så de klarer liksom å rote det til hele tiden. Så det ble egentlig litt stille akkurat når rapporten ble lagt frem. Og jeg satt jo i det utvalget da, og koste meg på samme måte med mange versjoner helt opp mot deadline. Jeg var da vanlig medlem, men jeg fremmet jo mye dette med helsedata, og vi hadde bra fokus på det, og hadde det som en del av mandatet. Og vi hadde samarbeid med Direktoratet for e-helse også i det utvalget. Og så er det jo da den personopplysningsloven som ble fremlagt og ble førstegangsbehandlet i går i Stortinget. Jeg fant ikke oppdatert tekst på stortinget.no eller lovdata, men det blir jo sannsynligvis nok så lik den som var fremlagt i lovforslaget. Som da er, vi kan egentlig senke skuldrene, tenker jeg. Jeg stresser ikke så veldig mye med den GDPR. Er det første gang dere har hørt det, eller? Noensinne? For alle er veldig redde for, nå har jeg fått fra Nordgavel, og jeg har fått fra absolutt alle som er sånne e-post, altså vi passer på dine data og sånn. Det er mye mas rundt dette her. Men det er jo for så vidt litt greit, men når det gjelder helsedata så er vi på nok så sikker grunn. Vi har gode systemer, vi skal bare bli enda bitte litt bedre. Men det er ikke det som tar nattesøvnen fra meg, for å si det sånn. Ja. Så er det jo alle forskriftene, og det er der alle 90-gritty detaljene sitter. Det er der juristene sitter og tolker ulikt. Så mitt forslag er jo bare avskaffe, altså bare ha en jurist som er stabil i temperatur og hormonnivå og sult og aldri skiller seg eller gifter seg eller flytter eller gjør noen ting. Og så til å tolke dette hver dag, så får vi det samme ut på en måte. Men nå er det jo mye kunstig intelligens ute og går når det gjelder juridiske betraktninger, har jeg hørt. Det er mye kunstig intelligens som avgjør både det ene og det andre søknader, så kanskje vi kan begynne med det. Men i hvert fall så er det allerede vedtatt en forskrift om befolkningsbaserte helseundersøkelser 14. mai. Den er ikke satt i kraft enda. Og da bruker man de nye begrepene om å bruke dataansvarlig i stedet for databehandlingsansvarlig. Det er en av tingene man har gjort med GDPR. Det er jo ikke så veldig dramatisk, men det er viktig å huske da.
Og så flikker man på forskrifter som liksom fordi at man trenger nye data. I kreftregister så trenger man å få lov å registrere de registrertes fødeland. Så har man en forskrift om medisinske kvalitetsregistre på gang, og MSIS-forskriften, ja, det er dette med smittevern og hvilke sykdommer som skal kunne registreres med navn og nummer. Den er på høring, og fristen gikk ut i går. Så kommer det sannsynligvis en opprydding i forskriftene, og det håper jeg, etter at personopplysningsloven er trådt, eller er vedtatt, og det arbeidet der sluttføres med det. Ja, moderniseringsarbeidet, det må pågå parallelt, og her på huset er det jo et viktig delprosjekt i programmet Modernisert helsefolkeregister, og det har et delprogram som heter program MF Helse, som har flere delprosjekter. Kjempeviktig, fordi at uten et godt folkeregister så kan vi bare glemme helsedata. I hvert fall foreløpig. Det er utrolig viktig med et godt folkeregister. Det er masse verdifulle data. Og man utvikler registrene så godt man kan. Og kommunalt pasient- og brukerregister åpnet jo formelt 4. april, 5. april, og har fått en del nye løsninger som ikke har vært for gamle registre, for eksempel personvernløsninger. Så jobber vi med noe. Jeg trodde jeg skulle klare å snakke på 20 minutter, men jeg tok den spøken innledningsvis. Den tok jo 5 minutter, jo, skjønner det. Men vi må jobbe med nye datakilder, og to av de som jeg brenner for er nasjonalt laboratoriedatabase, altså få et system på at man, og det vil spare ressurser også for samfunnet. Man tar en blodprøve en gang, og da finner man tuberkulosestatusen en gang for alle, og man må ikke ta den gjentatte ganger rundt omkring. At man har også at man har direkte personidentifiserbare legemiddeldata fra alle relevante kilder, altså både sykehus, sykehjem og resepter. Det må man jobbe for. Og dette her pågår, og så var det elefanten i rommet, og det er dagens reseptregister, og det ligger inne i kalkylen til konsept 7, hvor samfunnsnyttig det skal være med helseanalyseplattformen, og da er mitt poeng at reseptregisteret må vi finne en løsning for. Det var et nasjonalt helseregister som ble etablert i 2004, og da fant man ut at det var kjempelurt å gjøre det pseudonymt. Sånn at da er det sånn at hverken Folkehelseinstituttet eller SSB eller noen som helst kan egentlig noensinne se fødselsnummer og pseudonym samtidig. Og det er strenge regler for risiko for bakveisidentifisering av enkeltindivider. Der kommer det 57 millioner registreringer sånn cirka årlig. Det brukes enormt mye til statistikk og overvåkning. Og det var i 2017 så var det 85 utleveringer på individ og 60 utleveringer på statistikk eller aggregerte data. Men det har store mangler. Vi mangler da legemiddelbruk på individnivå fra institusjoner, spesielt sykehus og sykehjem. Derfor har vi bare såkalt grossiststatistikk, så vi kan bare telle antall doser, og vi vet ikke hvem som har fått de, og i hvilke kombinasjoner. Vi har nå fått en forskriftshjemmel til å ta inn den type opplysninger i det registeret, men det finnes hverken penger, eller teknologi, eller noe som helst vilje, eller noe som helst ute i luften der, egentlig til å lage en skikkelig plan for det. Så vi har sammen med kreftregisteret, Folkehelseinstituttet har sammen med kreftregisteret og direktoratet for e-helse sendt inn en infrastrukturskisse til Norges forskningsråd for å prøve å begynne å jobbe med det. Da tar inn legemiddeldata fra cytodosesystemet. Er det noen som er her fra CSAM? Nei. Som da lager, hvor man infunderer med intravenøst stort sett dyre, farlige, potensielt farlige, men også gode kreftmedisiner. Så det som vi må gjøre for å få full effekt på helseanalyseplattformen, det er å få regler for hvordan vi skal bruke reseptregisterdata, og så må vi da få et helt direkte personidentifiserbart register. Da må man gå på akkord med noen gamle prinsipper. Man må rett og slett si til befolkningen at dette er så viktig at dette må vi ha direkte personidentifiserbart. Så må det sikkert bli en eller annen form for reservasjonsrett på det, men den må ikke bli så stor at vi mister datakvalitet. Så dette mener jeg, uten legemiddeldata så blir helseanalyseplattformen en skuff. Altså en skuffelse, eller en skuff. Så nå kan dere huske, det er take home message. Og da, den norske dataforeningen kan jo bidra her, tenker jeg. Altså dere kan være stemmer inn i dette her. Og så er det min venn Giske som også kommer fra Bergen, og ikke er, hva heter det,
tapt bak en vogn. Ikke for å si som en annen venninne av meg sier tatt bak en vogn, men hun tapt bak en vogn. Hun mener at nå må onkologene bli flinkere å registrere legemidler inn i kreftregisteret. Det blir en voldsom rapporteringsbyrde hvis legene skal måtte registrere alt mulig inn i ørtenregisteret. Så mitt poeng er at det var dette hun burde sagt. Legemiddeldata bør gjøres tilgjengelig fra én nasjonal kilde for alle helseregistre i registerdrift og analyser, i stedet for at helsepersonell skal måtte rapportere for eksempel inn i kreftregisteret. Jeg synes det kanskje holder, det bildet der synes jeg holder egentlig nå for å si hvorfor jeg er av og til litt skeptisk til helsedata og alt dette. Altså, hva er det data betyr i dagens samfunn? Så dere kjenner jo den saken som Dagens Næringsliv har rullet opp mot Tidal. Beyoncé er jo en av mine store helter når det gjelder sånn musikalsk. Hun er helt tipptopp å se på, men er sikkert kynisk og gift med han Jay-Z og greier. Men i hvert fall så har de jo manipulert datastrømmene på Tidal, sånn at det ser ut som de har fått avspillinger mye mer enn andre. Det er det som kommer frem så langt. Og dette, det er bare et symbol på hva data betyr. Og så har vi Facebook og Cambridge Analytics og alt dette her. Sånn at dette med tillit rundt data i helsedataplattformen blir, helseanalyseplattformen og helsedataprogrammet blir veldig viktig. Så da synes jeg at jeg var litt framsynt i fjor når jeg skrev en leder i tidsskrift for Norske Legeforening, så du kan finne selv. Men altså, vi må tenke oss godt om hele tiden og ta de valgene vi må som samfunn for oss å passe på dette gullet vårt som er i helsedata. At vi må sikre personvern og integriteten og tillit til systemet og felles gode for befolkningen. Så det var det jeg hadde å si. Så langt. Jeg behøver ikke å si noe egentlig. Skal jeg bare hallo. Da går vi til neste akt. Akt 2 med Marianne Bråten. Velkommen. Tusen takk. Lyden grei. Jeg skal prøve å stå her. Det fryktelig vanskelig å stå stille. Yes, jeg heter Marianne Bråten. Jeg jobber her i Direktoratet for e-helse. Jeg jobber med helsedataprogrammet. Der er jeg assisterende programleder og leder programkontoret. Helsedataprogrammet er ganske stort og holder på med mye for å løse mye av det Martha har snakket om og en del til. Så vi får snakket om noe av det, men ikke alt. Og som hun også sa, anskaffelse og en del sånne ting, det er ikke tema i dag. I dag fokuserer vi på forskernes behov og innbyggernes behov først og fremst. Nevner litt annet også da. Så kan dere heller stille noen spørsmål etterpå. Den logoen der, helsedata, bedre innsikt, bedre folkehelse, den er fra nettstedet helsedata.org, som er den første helt konkret synlige leveransen fra helsedataprogrammet, som er et nettsted rettet mot forskere. Det er en veldig forsiktig løsning per i dag, hvor forskere kan finne informasjon om hvilke helseregistre som inneholder hva slags informasjon og hvordan man tar kontakt. Det er et aller første steg for at forskerne skal få en enklere hverdag i å få tilgang til helsedata. Men den har vi valgt å bruke for å vise litt av hva vi gjør. Men utgangspunktet for mye av det Martha har snakket om, og grunnen til at vi har etablert helsedataprogrammet, er at Norge er i en fantastisk situasjon i forhold til masse bra helsedata som finnes i mange ulike helseregistre i Norge i dag. Utfordringen vår er nettopp dette, å få tilgang til dataene og få stor utnyttelse av all den informasjonen vi har. For disse forskerne, som Martha er et eksempel på, så skal vi løse mye av det som er utfordringen i dag. På helsedata.org har vi i dag begynt å løse dette med at forskerne enklere skal få oversikt over hva som finnes av helseregister og helsedata. Det å få veiledning i hvordan man skal, altså,
Marta jo i kategorien hardbarka, durkdreven, meget erfaren forsker. Så hun vet at hun skal henvende seg til kreftregisteret, hun vet at hun skal sende inn en konvolutt med den krypterte minnepinnen, og altså, hun brukte bare en måned på å få dataene tilbake, for hun vet hvordan dette her funker. En PhD-student gjør ikke nødvendigvis det. Hun bruker uhyre mye tid på å søke, famle, feile, tilbake til start. Så bare det å få den veiledning om hvordan dette her funker, vil være til stor hjelp. Det har vi begynt med og skal gjøre mer på helsedata.org. Og så er det jo slik at hvordan man søker er jo da heller ikke likt fra sted til sted mot register til register. Så å få synket det bedre vil hjelpe mye for forskningen. Og så er det dette med forskernes behov for å samhandle med innbyggere. Sende ut skjemaer, fylle ut skjemaer, få svar. Hvor veldig mye nå går igjen på brev, e-post, hvor veldig mye kan gjøres mye raskere gjennom helsenorge.no, og hvor løsninger utviklet for en helseundersøkelse eller et register med enkle grep kan gjøres tilgjengelig også for andre. Så der jobber vi med løsninger, og så er det dette med å få tilgang til dataene, som også Martha snakket om. Hvor det i dag er slik at du må få data fra et register, data fra et annet register, og dette må settes sammen enten av deg selv eller noen ganger ved hjelp av for eksempel SSB. Men der også er det et enormt potensiale for å gjøre ting mye, mye enklere for forskerne. Og så til slutt, analyseverktøy og sikre analyserom. Der er det også veldig mye vi kan gjøre for forskerne. Så dette her er, denne sirkelen her illustrerer hva helsedataprogrammet skal jobbe med for å gjøre denne hverdagen enklere for forskerne. Men vi har mange andre målgrupper også som er viktige i forhold til dette med helsedata. Vi har nå snakket om forskerne. Nå er det dette med å stå stille som begynner å bli vanskelig. Men nederst til høyre der så har vi også næringslivet som har veldig mange av de samme utfordringene som kaller den klassiske forskeren. Det gjøres utrolig mye forskning også i næringslivet, for eksempel legemiddelindustrien som sliter med akkurat det samme. De også kan spare utrolig mye tid på at dette her blir enklere, som igjen gjør at de kan jobbe mer effektivt, raskere time to market, og også rett og slett bare få forsket mer og få mer resultater. Så har vi registerne selv. Det er mye å spare der også. De rutinene som er i dag i forhold til utlevering av data er tidkrevende. Hvis jeg ønsker innsyn i et helseregister, så må man i de aller fleste tilfeller ta kontakt direkte med det helseregisteret, og så må noen der gjøre en langt på vei manuell jobb for å finne de dataene og så sende de til meg. Det er mye som kan automatiseres. Når det kommer til dette med at kvalitetsforbedring og også noe av det som ligger i GDPR, det, så er det en del løsninger som helseregistrene trenger som de ikke har i dag. Hvor det er mye mer hensiktsmessig at vi lager felles nasjonale løsninger som registrene kan ta i bruk, enn at hvert enkelt register skal sitte og utvikle sine løsninger hver for seg. Så har vi myndighetene, de trenger helsedata de også. Helsedata som grunnlag for planlegging av helsetjenester, styring av helsetjenesten, tiltak rettet mot folkehelse. Det er veldig mange andre formål også for de helsedataene som kan brukes videre utover forskning. Så er det til slutt innbyggeren selv. Jeg går dit. Nei, sorry, nå har jeg rotet meg. Jeg må ikke si at jeg har ryddet bort den. Ja, da tar vi den etterpå. Innbyggeren selv. Det å vite hvor man har data om seg registrert, er en viktig del i forhold til dette med personen også. At jeg skal kunne vite hvor er mine data registrert, hvordan brukes mine data videre, oppdage feil og kunne gi beskjed om det, som kan være livsviktig i forhold til hvordan data for eksempel tas inn i kjernejournal. Når det skjer noe med meg og jeg skal behandles akutt, så er det viktig at de data som står der er korrekt. Og også dette her med muligheter for reservasjon og samtykke. Der er det mye som
vi trenger å etablere i dag, hvor det også mer hensiktsmessig at det lages felles nasjonale løsninger enn at hvert register gjør det for seg selv. Og husk også at Martha snakket om de store sentrale helseregistrene. Det finnes mange som ganske små og som ikke har den muligheten til å etablere alle disse løsningene selv. Så helsedataprogrammet skal jobbe med å løse alle disse tingene. Alt dette her henger jo sammen for at dette til sammen skal bli godt. Så helsedataprogrammet består av 4 prosjekter, hvor det som det snakkes mest om, også hvor liksom det store gevinstpotensialet ligger, dette her med helseanalyseplattformen. Men for å realisere helseanalyseplattformen, og for å gjøre den best mulig, så dette her som jobbes med prosjektharmonisering også viktig i forhold til standardisering av metadata, API-er, altså hvordan gjøre helseregistrene like hverandre, hvordan få data utvekslet, datakvalitet viktig. Vi har et prosjekt som heter Fellestjenester, som dreier seg om infrastruktur, det dreier seg om dette her med løsninger rettet mot innbyggere, blant annet. Så har vi organisasjonsutviklingsprosjektet, som også Martha nevnte så vidt. Hvordan organisere dette her med å få tilgang til data, i stedet for at man henvender seg til veldig mange forskjellige aktører, hvordan få én vei inn, og ikke så veldig mange veier ut igjen også. Hvordan skal vi forvalte og drifte alle de løsningene som kommer fra helsedataprogrammet, og så ting som vi jobber med der. Når det gjelder selve helseanalyseplattformen, vi har vært i en konseptvalgutredning et års tid, og vi leverte et anbefalt konsept i midten av april. Så det veldig kort tid siden, så vi har hatt fram til april veldig fokus på dette med konseptvalgutredningen, og hvilket konsept det vi skal anbefale. Og etter at vi leverte anbefalingen om det såkalte konsept 7, analyseøkosystemkonseptet, så har vi nå begynt å jobbe med å detaljere det igjen og å forberede det som skal bli en eller flere anskaffelser. Men i dette her med helseanalyseøkosystem så ligger det at vi skal ha en dataplattform. Den dataplattformen skal få kopier av data fra ulike datakilder, fra ulike helseregistre. Vi kommer ikke til å ta alt på en gang, og det gjelder alt vi gjør i helsedataprogrammet. Vi veldig opptatt av at vi skal ha en trinnvis implementering, og det skal gi verdi. Altså, hvis vi worst case ikke får alle finansieringen vi trenger i hele programperioden, så skal det likevel ha verdi det vi har levert underveis. Vi skal ikke være avhengig av å gjøre alt på en gang, og det sånn enten eller løsning. Men det gjelder også på hvordan vi starter. Så vi begynner med data fra noen helseregistre inni denne dataplattformen. Hvilke kan jeg ikke svare på nå? Det typisk sånne ting som vi detaljerer nå etter at vi har levert konseptvalganbefalingen. Oppå denne dataplattformen så skal det finnes ulike analysetjenester. Der kan jeg heller ikke si nå nøyaktig hvilke det blir, for det noe av det vi holder på å utrede, og det også noe som vil være relevant for en anskaffelse. Og igjen, om det blir en stor anskaffelse, eller om det blir flere, om det blir delt opp, at vi gjør en anskaffelse på plattform og andre anskaffelser på det som legges opp på, det sånne ting som jeg ikke kan svare på enda. Men dette her at forskere og andre målgrupper skal kunne få tilgang til data gjennom analysetjenester, gjennom lukkede prosjektrom, vet vi noe av det vi skal løse. Sånn at eksempelet med Martha igjen, da, med denne konvolutten og denne minnepinnen. I fremtiden så skal hun kunne gå inn på helsedata.org. Det kommer til å bli helsedata.no etter hvert, men det er en annen historie. Kunne gå inn der. Hun har tilgang til enten et analyseverktøy, et eget prosjektrom, avhengig av hva det hun trenger. Der skal hun kunne få de dataene hun trenger for å gjøre analyse fra eksempelvis kreftregisteret og kanskje også fra andre registre. Få disse dataene sammenstilt. Igjen litt avhengig av hva hun skal bruke det til, så skal det også kunne være mulig å få data, altså at hun kun får resultatet da.
Hun skal ikke alltid trenge å se de dataene som ligger i bunnen i det hele tatt, og det også vil jo være med på å styrke eksempelvis personvernet. Du har ikke disse minnebrikkene, hun trenger ikke alltid å se rådataene for å få de resultatene som er det som er relevant for forskningen hennes. Så ser dere at det er flere elementer også i dette med dette økosystemet, men noe av det har jeg nevnt allerede i forhold til søknadstjenester, innbyggertjenester og det som vi jobber med på forvaltning også. Alt dette her må henge sammen. Det konseptet vi anbefalte, vi endte med å anbefale det konseptet som vil løse alt. Det definitivt mest ambisiøse konseptet, og utvilsomt også det konseptet som mest krevende å gjennomføre, men også utvilsomt det konseptet som gir størst samfunnsøkonomisk gevinst. Markant bedre enn de andre konseptene som vi hadde som alternativer. Og de målgruppene, som, eller de områdene som får størst gevinst fra dette, er igjen tilbake til forskningen. Ved å gjennomføre dette her, så vil det være enorme tidsbesparelser innen forskning. Og enorme tidsbesparelser innen forskning betyr jo igjen at altså man får mer ut av forskningsmidlene på det enkle forskningsprosjektet. Man får forsket mer, og man får raskere resultater. Sparte investeringer dreier seg om hva det enkelte register selv ikke lenger trenger å gjøre, men som vi har som stordriftsfordeler på nasjonale løsninger i stedet for. I helseindustrien så regner man med at dette med at det blir enklere tilgang til helsedata og enklere å gjøre forskning på helsedata vil skape flere arbeidsplasser og invitere til nye tjenester, nye produkter i leverandørteknologi produktmarkedet. Men også på legemiddelfeltet vil det være enormt store besparelser, rett og slett fordi at tiden man trenger for å utvikle et nytt legemiddel med dette her vil gå betraktelig ned, så det blir mye raskere time to market. Så til sammen med forsiktige anslag, vi har hatt veldig mange ulike måter å beregne dette på, men vi har vært opptatt av at vi skal være forsiktige i beregningene våre. Så forsiktige beregninger over en 15-årsperiode for dette tilsier en samfunnsøkonomisk gevinst på over 7 milliarder kroner for det konseptet vi har anbefalt. Og hvis man legger på ikke-prissatte virkninger i tillegg, så begynner det å virkelig bli tydelig hvor viktig det er at dette her blir gjennomført. Med mer og bedre helseforskning, bedre styringsdata i forhold til myndigheter for eksempel, styring av helsetjenesten og bedre beslutningsstøtte også i behandlingen av pasienter. Men så, noe av det som var tema for dagen i dag, dette med personvern. Det er tydelig at helsedata kan bidra til å få bedre innovasjon og næringsutvikling, men det skal ikke skje på bekostning av personvernet. Det er vi veldig bevisst på i det vi utvikler. Og så er det også, som Martha sa, dette med vi er avhengig av tillit fra befolkningen for å få dette til. I arbeidet med konseptvalgutredningen så hadde vi noen absolutte krav til hva helseanalyseplattformen skal klare å innfri. Og dere, som dere ser, nummer én der, styrke personvernet. Det har vært kjempeviktig for oss hele veien. Så er det flere måter det kan gjøres på. Jeg nevnte allerede dette her med muligheter for å kunne gjøre analyse på data uten å se dataene, men få resultatene. Det er også et av de eksemplene på hvordan vi kan redusere tiden fra disse 17 månedene til 17 sekundene på å få data raskt. Så ved å innføre ny teknologi og gjøre den tilgjengelig nasjonalt for forskere og andre målgrupper vil både effektivisere forskningen og styrke personvernet ved at det er sikrere og det er mye man kan gjøre uten å måtte se rådataene. Men en annen viktig ting i forhold til dette med personvernet er de løsningene som vi også lager med tanke på innbyggerne selv. Nå har den låst seg. Der låste den seg ikke lenger. Skal vi se, ta med opp den. Nei, den sliden der er ganske tung. På mange måter. Ja, ikke sant?
Det var det spørsmålet du ikke skulle stille. Dette er gullet vårt. Men dette illustrerer jo også kaoset. Altså hvor komplekst dette her er. Dette illustrerer at vi har enormt mange kilder til helsedata. Jeg som innbygger, altså selv om jeg jobber med dette her, jeg har ikke veldig stor peiling. Jeg kan gjette meg til, men jeg har ikke veldig stor peiling på hvor det finnes data om meg inni dette. Så kan jeg, hvis jeg hadde vært helt skrudd, eller hatt veldig god tid, begynte å henvende meg til hvert enkelt register. Da snakker vi om å skrive brev, for selv det å finne e-postadressene ditt, det jo en jobb i seg selv, for å spørre, hei, har dere data om meg? Send svar tilbake, hvis ja, hva slags data? Det er det ene, hvor finnes det data om meg? Og dette her er jo egentlig det samme som forskerne egentlig driver med. Altså, hvor kan jeg finne data til min forskning? Som er noe av det som helsedata.org skal ha begynt å gjøre verden litt mer oversiktlig for dem. Men en annen ting er jo også hvordan brukes dataene mine videre. Vi er helt avhengige av å bruke disse dataene til det jeg snakket om i forhold til forskning, styringsformål, folkehelse og så videre. Men jeg som innbygger skal likevel kunne vite noe om dette, og jeg skal ha muligheten til å si at nei, vet du hva, dette her er ikke greit, jeg vil ikke at enten mine data skal være der eller at det skal brukes videre. Den retten har jeg som innbygger. Og vi må lage løsninger for å gjøre dette mulig. Der også har vi begynt medisinsk fødselsregister, som er det eldste registret, Martha, fylte 50 år. Kreftregisteret er enda eldre. Men på helsenorge.no i dag, så kan hver og en av dere logge dere på og få innsyn i data om dere, og om deres barn, som dere har foreldreansvar for, med data fra medisinsk fødselsregister. Det ja, takk. Men det er, dette her er igjen første steg. Altså, igjen, vi tar ikke alle på en gang, vi begynner med noen. Men dette her er første steg på nettopp dette her med innbyggers mulighet til å få innsyn i registret. Det samme gjelder vaksineregistret for barn født etter 1995. Stemmer ikke det? Jeg er ikke født etter 1995, men jeg har barn født etter 1995. Så dette er et klipp fra sønnen min, og jeg kan se vaksinasjonsprogrammet hans. For meg er det kjempenyttig. Altså, når du kommer med saker og artikler om vaksinasjon og har og ikke har og sånn, jeg går jo ikke rundt og husker hva barna mine har fått. Ikke sjans i havet, men det står der. Det er kjempeenkelt å logge seg inn og se. Og sånn skal det fortsette. Så vi er i gang. Det neste er dette her med å vite hvordan dataene mine brukes videre. Og at jeg skal ha mulighet for å kunne reservere meg for at data brukes videre fra et register til andre formål. Der også har vi ikke like snedige løsninger enda som direkte innsyn, men en første start på det er dette her med KPR, hvor du også, altså kommunal pasient- og brukerregister, som ble lansert 5. april, hvor du også kan gå inn og be om å få innsyn, men det skjer i form av at det sendes en melding, og så skal du få svar på den. Men du slipper i hvert fall å skrive brev. Men der også er det meningen at man skal få mer direkte innsyn etter hvert. Men så, alt det gullet som er tilgjengelig i disse helsedataene, den store samfunnsgevinsten vi kan få ved at helsedata, enklere tilgang til og enklere analyse av helsedata, for at det skal bli tatt i bruk, så er vi avhengig av befolkningens tillit for å gjøre det. For nettopp på grunn av dette med, eller eksempel GDPR, og eksempel mine rettigheter som innbygger. Jeg har rett til å si til KPR at, vet du hva, jeg vil ikke, jeg vil reservere meg mot at de dataene som står om meg i KPR brukes videre til sekundærbruk. Det har jeg rett til å gjøre. Men sett fra den andre siden i forhold til samfunnsgevinsten og hva det vil bety for meg som innbygger at vi i Norge gjør god forskning, får gode legemidler, har en god helsetjeneste, så vil jo jeg at mine data skal kunne brukes videre. Jeg, Marianne Bråten, vil ikke gå og reservere seg, for jeg vet hva dette her dreier seg om og hva det betyr.
Men å få resten av befolkningens tillit til å tenke på den samme måten, at ikke det en sånn der autoreaksjon på at «Å, nå kan jeg gå og reservere meg, det gjør jeg på alt», det en kjempeviktig oppgave for oss, å få befolkningen til å forstå hva det innebærer å reservere seg, hva konsekvensen for det, og at vi fra vår side jobber med å få befolkningens tillit til å få lov til å bruke dataene deres videre. Jeg vil være datadonor, og jeg håper at flere i befolkningen har tillit, vil få tillit til å gjøre det samme. Så dette her den der tillitssirkelen vi avhengig av å jobbe med. Vi skal jobbe for gode løsninger med bra personvern for å få tillit fra innbyggerne til at de ønsker å bidra ved å, ikke, altså ved å delta i forskning, ved å ikke reservere seg mot at data deles videre. Og på den måten så får vi et godt grunnlag til god forskning som igjen bidrar til gode helsetjenester, og så styrkes denne sirkelen. Det er en kjempeviktig oppgave for oss, for at vi igjen skal få noe effekt av alt det vi driver og jobber med i helsedataprogrammet. Så i programmet så jobber vi også med dette her med, dette her på skissestadiet, men vi tenker, kan vi gi et personvernløfte til befolkningen? Det skal i hvert fall være et mål for oss i det arbeidet vi gjør. De punktene som står her kan virke ganske selvfølgelige, men vi vet at det ikke tilfelle på alle punktene i praksis i dag, men vi skal ha som mål at vi skal tilby, at vi skal etablere løsninger som kan love befolkningen de 6 første punktene der, og så tenker vi at hvis vi klarer å gjøre dette, så håper vi at befolkningen tilbake til oss vil gi oss tillit og si at selvfølgelig skal mine data kunne brukes videre i sekundære bruk for at dere skal kunne jobbe videre med å få den beste forskningen i verden og tilby meg de beste helsetjenestene og den beste behandlingen som finnes. En siste ting er at vi også må ha god datasikkerhet for å klare å innfri dette. Jeg ikke tekniker selv, så jeg skal ikke gå langt ned i dypet på dette, og det også viktig å si at i den fasen vi nå, vi jobbet overordnet med en del personvernkonsekvensutredninger og andre datasikkerhetsvurderinger i konseptvalgfasen, men vi jobber mye mer detaljert med det nå, så hvordan vi skal løse det kan vi heller ikke svare på nå. Det er sånn vi kan snakke om et år igjen, tror jeg. Men dette her er veldig viktige områder for oss å jobbe med, nettopp for at dette her med datasikkerheten skal bli god, og vi fullstendig klar over at saker som har vært i media det siste, fra for eksempel Helse Sør-Øst, har jobbet mot oss, eller skapt et grunnlag som gjør at dette her er ekstra krevende og viktig å jobbe med. Vi skal ha gode løsninger, og det er veldig mange måter å sikre det på, og vi vurderer til og med sånne ting tilbake til dette her med innbyggers egen styring, så har vi et skissestadie av dette her med hvordan kan innbyggerne i worst case bare si at glem det, bare dropp alt, stopp. men det er veldig mye annet vi skal gjøre for å gi befolkningen tillit på at sikkerheten er god. Så vi jobbet med personvernkonsekvensutredning og med en overordnet risiko- og sårbarhetsvurdering i konseptvalgutredningen, så jobber vi mye mer i detalj på dette med implementering av personvern nå, i detaljeringen av konseptet, og også dette med ROS-analyse på hvordan vi skal implementere det. Hvordan vi løser det, kan vi svare på senere. Det var det jeg hadde tenkt å si. Da har jeg fått tatt inn tiden, Martha. Tusen hjertelig takk. Jeg lurer på om vi da skal få både Martha og Marianne her, og så kan vi få litt spørsmål. Kan jeg si en ting som jeg kom på nå? Ja, vær så god. Funker det fortsatt? Ja. På adressen der, på ehelse.no, helsedataprogrammet. For de som interessert i å se mer på denne konseptvalgutredningen vår, og hva som ligger i det anbefalte konseptet, så ligger hele rapporten der. Så der det mye dere kan lese i detalj av det jeg sa nå. Ok. Det noen spørsmål fra salen? Ja. Rune Brekken, arkitekt i Sykehuspartner.
Du hade en skisse på hvor det stod at vi var veldig gode i verden på strukturerte data. Strukturerte data. Vi føler det kanskje ikke sånn vi som jobber innen data i sektoren, eller med data i sektoren. Kan du si litt mer, utdype litt mer om hva som ligger i det, og hvorfor du kan si det, holdt jeg på å si. Men en liten oppfølging da, jo også dette med en felles, eller en nasjonal strategi på informasjonsmodellering, strukturerte data, og hva som, om det gjort noen tanker om å gjøre det bedre for å kunne dele data fra for eksempel EPJ-ene. Ja. Poenget var at vi har veldig mange gode datakilder, og vi har veldig mye data med god kvalitet. At disse dataene er godt... Hører du meg? Jeg hører ikke meg selv. Er det greit? Sånn delvis. De dataene er ikke godt harmonisert nødvendigvis i forhold til hverandre. Jeg antar det det du tenker på når du sier at dere ikke opplever det som godt strukturert selv, men vi har et veldig, veldig, veldig godt datamateriale, datagrunnlag, som vi trenger å få bedre utnyttet. Det det som poenget med den starten. Jeg kan kanskje supplere og grunnlaget for det folkeregisteret, fødselsnummeret og tilliten i befolkningen, universelle helsetjenester, systematisk innsamling over år på papir og alt mulig vi har hatt. Flere generasjoner, millioner av triader med mor, far og barn for eksempel. Fantastisk datamateriale hvis du skal se på risiko, hva er arv, hva er miljø og så videre. Helt fantastisk. Sånn at de ikke er perfekt harmonisert er et veldig lite problem i forhold til det å mangle fødselsnummer, som er i veldig mange andre stater vi kunne sammenlignet oss med. Og der er tilliten i befolkningen så lav at man har ikke fødselsnummersystemet, for eksempel i Tyskland. De har en historie som er så stygg at det vil ikke de ha. Og det betyr at de har veldig fragmentert datagrunnlag når de skal se på helse, for eksempel. Men vi er i ferd med å tape det forspranget fordi at vi snart har disse mobiltelefonene som et pseudonym for oss, som kan knytte oss, sant? Så det jo den tilnærmingen man har i land hvor de ikke har fødsels- eller personidentifikator. Man bruker devices som pseudonym, sånn at du kan følge individer gjennom devicene. Så vi er i ferd med å tape forspranget, så vi må bare skynde oss. Flere spørsmål? Jan Henrik Løvås, DNVGL. Kanskje ikke direkte spørsmål, men mer knyttet til dette med tillit fra befolkningen, som jeg synes du påpekte veldig rett. Men dette er jo også en pedagogisk oppgave. Og det er jo veldig viktig at vi ikke taper den pedagogikken for disse skandalene, og som du refererer til, er jo sånn at det blir plutselig en annen debatt som ikke nødvendigvis er veldig kvalifisert. Finnes det noen strategi fra dere, Direktorat for e-helse, som vi oppdriver, eller andre, for å drive denne pedagogiske debatten? Det kan nesten sammenlignes med det, vår plikt og rettighet til å stemme i valg. Dette er like viktig. Hvordan jobber vi med den pedagogikken? Er vel egentlig et spørsmål eller en refleksjon? Vi jobber med å finne ut av den pedagogikken og hvordan vi skal kommunisere den nå, og har ikke det klart. Så for vår del så er det å snakke med forsamlinger som dere og også få innspill til hvordan dere tror at det er klokt, noe vi trenger for å se dette her fra flere vinkler, og hvordan vi skal kunne løse dette på en smart måte. Vi har ikke fasiten enda, men er i tenkingen på det. Ja, har du noen forslag selv? Altså, her er faktisk debatt et virkemiddel, og vi må engasjere oss fra mange ulike hold. Og jeg er velkommen jo at du sier, ja, la oss forsøke å få innspill til dette. For tar vi ikke den debatten, så taper vi den til populistiske utspill, og selvfølgelig, hvis vi får nye skandaler, som vi sikkert får, så blir de brukt til argument som er direkte ødeleggende for oss alle. Så vi må alle ta dette i en samfunnsdebatt. Hvordan kan vi få den samfunnsdebatten til å gå? Ja, det tror jeg vi får sette oss i, men det er klart at alle bør engasjere seg. Jeg representerer en form for næringsliv, vi bør engasjere oss, men vi må ha respekt for hele problemstillingen. Jeg synes du satte det veldig fint opp, men vi må ta det videre, for vi som sitter her har ikke noe problem med oss å være enige der. Det er jo ikke vi må bidra til at vi vinner debatten for å beine oss alle. Men historien er jo faktisk også ganske gledelig, fordi at i 2010, da hjerte- og karregisteret ble vedtatt i Stortinget som et obligatorisk register uten reservasjonsrett,
så var det knappest mulig flertall i Stortinget. Da KPR ble vedtatt, så var det så å si enstemmig. Riktig nok med en reservasjonsløsning, og det der den store diskusjonen nå står. Blir det for mange som reserverer seg, så er det, vi vet vi at det er skjevt frafall, og da blir dataene mindre sikre, men vi kan kanskje gjøre mye mer modellering av noe, ikke sant, med de tekniske mulighetene vi har og store mengder med data. Men det med, altså man kan ikke reservere seg mot å betale skatt, sant? Man kan ikke reservere seg mot sånne vanlige ting. Så det er jo der, og det er en dyp politisk diskusjon. Og så har man da aktører som Datatilsynet som har sin agenda, og man har denne opphausingen rundt GDPR som er en agenda. Og jeg vet ikke, det er jo litt usikkert hva som egentlig nå skjer når vi får disse her fra Nordgavel, da, det er sånne møbelfirma. Altså, vi passer på dine data. Jeg er veldig glad for det, sant? Men altså, kanskje folk bare tenker, nei, nå får det holde, dette går sikkert bra. Kanskje det er det som skjer, vi vet ikke. Men dette er dypt sett en politisk og etisk diskusjon. Ja, der har vi et spørsmål til. Hei, Andreas Aunsen, lege og fredagsforsker. Jeg har et spørsmål til utvalgsarbeidet som ble gjort i fjor. Og nå som man har havnet på en økosystemløsning, så synes det åpenbart at dette med datafangst på en måte hører med her. Hvis man skal lage et økosystem, så vil de tingene som skjer tidlig, dataene inn, vil på en måte parallelt i tid og funksjon, knyttes til hele resten av plattformen. Hvor gikk grenser for, eller hva er liksom definisjonen på datafangst? Jeg ser også de registrene og datakildene vi har. Gullet er jo på en måte gründerbedrifter som går langt tilbake, som springer ut fra fagmiljøet, ikke sant? Det er sterke tradisjoner, de har egne tekniske løsninger. Og hvordan tenker dere på å innlemme de i dette her? Og ja, noen tanker rundt det. Hvorfor var ikke datafangst en del av deres tankearbeid? Og takk for fin presentasjon forresten. Takk, det var hyggelig. Altså, helsedatautvalget begynte jo i 2016, og vi måtte bare rett og slett skrope ned mandatet, og vi fikk et ganske klart mandat. Vi skulle ha fokus på bruk av data, data ut. Og man har jo jobbet i årevis, og alle er veldig opptatt av data inn. Og vi har samlet på disse dataene, og der er jo jeg også i god klasse. Samlet på data, men får de ut? Nei, det tror ikke jeg. Så mitt poeng er at med å bruke dataene, så blir det faktisk bedre datafangst også. Bruke de og publisere de, og det er min strategi. Jeg er ansvarlig for 5 registre og skal publisere. Selv om dataene ikke er perfekte, så skriver jeg fotnoter. Rikshospitalet har ikke levert sånn og sånn, så derfor så ser det ut som det er null der. Det er den beste måten å få datafangsten bedre på. Men ellers er jeg enig med deg at datafangst i økosystemet, det vil bli mye mer parallelt og mye mindre klare skiller på det, hvis vi klarer å ta ut gevinstene som det å sammensette mange datakilder gjør. Og så er det et poeng, sant? Altså at kvalitetsregisterfeltet, som jeg også kjenner veldig godt, de skal også samle alt. De skal ha, liksom, de skal ha denne sivilstanden, skal de måtte plotte inn, sant? Det er 50 måter å kategorisere sivilstand på. Det er jo helt vanvittig. Men sånn holder vi på, sant? For alle vil ha alt innenfor sin ramme, i stedet for å si at hva er det vi skal være gode på? Vi skal være veldig gode på den gallegangen. Det er kun den vi skal, det er 20 variabler, det holder. Resten henter vi fra reseptregistret, fra kreftregistret, fra dødsårsaksregistret, fra folkeregistret. Og det er jo det som ligger i økosystemtankegangen, at vi er kjempegode på de dataene vi er unike, så har vi bitt litt overlapp, for eksempel fødselsnummer, det er kjempeviktig å ha den overlappen, for ellers kan du ikke koble, og kanskje kjønn og alder og litt sånne ting, så får vi sjekke at vi klarer å koble riktig, og så er vi ferdige med det. Så driter vi opp i denne dobbeltregistreringen, for det er jo det som skjer i alle disse datafangsystemene. Man registrerer og registrerer og registrerer, og så er det egentlig veldig lite merverdi av å registrere så mye. Alle vil ha det innenfor sitt system, sine små private økosystemer, små pytter og dammer. Men vi skal ha et hav. Et spørsmål. Jakob Grundt, lege ved Oslo Universitetssykehus, og jobber også i prosjekt Regional EPOD i Helse Øst. Til denne etterlyste debatten, samfunnsdebatten, jeg tror den er kjempeviktig. Jeg tror dette med tillit er helt overordnet. Og jeg tror den
Den kan komme på veldig mange vis. Den kan komme hendelsesbasert. Jeg tror kanskje det lurt å begynne å tenke litt langsiktig kommunikasjonsstrategi for å måtte ta litt styring på dette, for å få en form for liste over temaer man ønsker å ha debattert, og finne de fornuftige kanalene. Kanskje samarbeide med ulike former for medieaktører, hvor man får en form for systematisk tilnærming i form av en annen serie eller en annen form for rekke av seminarer som dekkes eller et eller annet, hvor man har en agenda og får en mulighet til å drive en agenda frem og ikke fortape seg i enkeltsaker som kommer, men å kunne ha en helhet i det. Det tror jeg, og det tror jeg man må begynne med ganske tidlig, fordi dette her, det allerede her egentlig, og det, vi trenger modning i befolkningen på det. Ja, jeg tror du har kloke innspill til det, at det viktig at vi gjør. Og vi igjen avhengig av å samarbeide med dere for oss å få andres, altså få brukernes stemmer. Vi som direktorat, det er en del ting, det blir feil at det er vi som går ut og sier, for det blir veldig sånn at vi skal fortelle at det vi leverer er bra. Men at dere som brukere og som stemmer fra der hvor gevinst kan tas ut og der hvor dere trenger dette er veldig viktig for å fortelle betydningen av dette. Det er vi helt avhengig av å få til det samarbeidet. Steven McCadden fra DNV GL. Jeg ser at dere har det største mulige vinst. En av de områdene var legemiddelutvikling. Men legemiddelindustrien setter mer og mer pris på genomikk og andre omikk-typer data. Og Norge begynner å ligge litt etter innenfor persontilpasset medisin. Den implementeringen av nasjonalstrategi går langsomt. Mange andre land, hvis vi sier innenfor Norden, og England og andre land begynner å satse mye og få mye mer persontilpasset medisindata. Hvilken tanke og hvilken strategi har helseanalyseplattformen for dette? Akkurat det burde jo Marianne svart på, men hun ga en mikrofon til meg nå. Men det er jo noe som ligger i Kjømda, men altså det er mye infrastruktur som er på plass, grunninfrastruktur som er på plass rundt de helsedatakildene våre, altså biobankene og genomikkdata. Og der er det også en del initiativer. Vi håper jo på manna fra himmel, sant? Norges forskningsråd, altså at denne infrastrukturen skal bli solid. Og det er nødvendig, for dette sprenger alle rammer. Vi har jo verktøy etter hvert som vi ikke klarer å utnytte fullt ut, for det funker ikke godt nok med diverse lagringsformer, altså TSD og Hunt Data Cloud og forskjellige ting som er på gang. Men det å få da en nasjonal policy på det, og få det robust og få det til å dekke store mengder med genomikkdata, er jo det som må til for å lage den persontilpassede medisin. Så jeg tipper det er en av tingene i økosystemet, men bottom line så må det også en infrastruktur til i bunn på de enkelte datakildene, og de er umodne. Først nå har for eksempel helseundersøkelsene fått sin egen forskrift. Bare det er jo en infrastruktur, at det er noen regler rundt det, rett og slett. Og det er faktisk også gitt tilbakevirkende kraft, sånn at den forskriften den kommer til å gjelde for de eksisterende datakildene med noen tilpassninger. Så det er både lover, og det er det teknologien, og det er da kunnskapen rundt det som må utvikles. Ja, så er det nettopp noe av det som ligger i dette økosystemet. Mulighetene for å koble data fra ulike kilder. Altså, vi skal i dataplattformen få med data fra helseregistrene, men så skal biobanker, andre typer undersøkelser, ha egne data som de skal kunne ta med inn eller ta med ut fra dataplattformen til sine infrastrukturer og klare å koble. Så det er det å få effekten av å bruke dette sammen, som er noe som ligger i hele dette økosystemet. Helsedataprogrammet skal ikke bygge alt dette alene. Det er noe av det som er viktig for oss. Vi skal bygge mye, og så skal vi åpne for at mange andre skal kunne komme til med egne løsninger, og så få stor effekt av å bruke dette sammen. Da har vi et spørsmål til her, og en til der. Og så, hvis det er noen som har et spørsmål til, så rekker vi det også. Hvis det er noen flere da. Tomislav Jonoski, Folkehelseinstituttet.
Vi som står på utsiden av direktoratet for e-helse lurer litt på hvordan er koordineringen og synergien mellom de to store programmene, en innbygger, en journal og helsedataprogram? Og hvilket konsekvens ville for eksempel en tidlig etablering av en innbygger, en journal ha på arbeidet med helsedataprogrammet? Ja, Martha snakket om elefant. En elefant, det finnes en annen elefant også, og det den elefanten som så stor at den må deles opp i flere biter. Altså, en innbygger, en journal dreier seg om å få en felles strukturert nasjonal journal for pasienter. Og det dreier seg om de dataene, altså det dreier seg mye om data inn. Helsedataprogrammet jobber ikke med å få løst en innbegrenset journal, men vi samarbeider selvfølgelig om det som skal kunne bli grenseflater. Det som er noe av utfordringen nå er forskjellen i tempo. De som har kommet lengst er Helse Midt med helseplattformen, så vi er i dialog med dem om hvordan vi kan gjøre det slik at den løsningen de får i Helse Midt ikke må ende der hvor journalen er i dag. Det vil si at de må rapportere i alle ulike retninger til ulike helseregistre. Det jobber vi med å prøve å finne ut av sammen med dem, og i håp om at da de andre tre regionene som ikke har en regional løsning skal kunne hekte seg på det samme. Så det er vi i dialog om, hvordan vi kan klare å få til dette her imellom mer effektivt. Men utover det så er journalarbeidet noe som skjer for seg, og helsedataprogrammet i forhold til hvordan vi skal få disse dataene ut og analysere dem, noe annet. Vi må dele det opp for å klare å få løst noe. Hei, Jakob Grønt igjen. Stikkord med datafangst. Utfordring til selvbildet. Hvor gode er vi egentlig? Hva er vi gode på? Jeg tror jeg sitter med et bilde av at vi er ganske gode på eksponering. Hva vi har vært eksponert for i befolkningen. Vi er ganske gode på hva gjør vi i behandlingen, i helsehjelpen. Altså prosedyredata og til dels diagnosedata. Men vi er ikke så gode på utfallsdata. Hva er det egentlig? Hva er resultatet av helsehjelpen vår? Blir det bedre helse? Eller unngår vi for mye forverring av helse? Jeg tror det er et kjempeproblem, altså fra en legeståse. Vi er jo ikke så gode på å få dette inn i journalen vår, fordi at vi sender pasienten hjem etter behandling, og så er endepunktet er lenger ut hvordan pasienten får det, etter at de har reist hjem fra sykehuset. Til dels har kommunal- og omsorgssektoren en befatning med hvordan det går med pasientene, men det er bare en andel. Veldig mange er selvstendige og hjemme, og ikke får ikke den type helsetjeneste fra kommunal sektor. Og det, jeg tror kvalitetsregisterne våre, de søker jo å fange opp noe av dette, og få noen data på sitt felt. Men det blir jo på en måte en fragmentert helhet, hvor det er ildsjeldrevet, og det er etter hvert en viss systematikk, men det er et landskap som fortsatt har en del vesentlige huller, tror jeg. Og spørsmål, har vi noe, altså dette programmet starter jo å tenke helhet, men har vi startet å tenke en helhet på dette? På hva er det vi egentlig har, og hva er det vi ikke har? Og hvordan skal vi gå frem for det? Og ikke sant, hvilke type data er det vi trenger å få fangsta? Det har noen betydning for hvordan skal vi utvikle EPJ-ene våre, både i spesialisthelsetjenesten, men ikke minst også i kommunal og helsesektor. Hva er det vi er utdekket på? Hva er det som skal fanges hvor, i hvilke formater? Det kunne trenge en helhetlig tilnærming, og kanskje er det nå anledningen til å begynne å tenke den veien. Og spørsmålet er, har man begynt på det, eller er det noe som er relevant å knytte til helsedataprogrammet og om floraen av kvalitetsregister og kilder vi har? Vi kan supplere hverandre. Altså, endepunkter, det har vi rikelig data på. Det er jo forløp det snakker om, ikke sant? Så det du kan se er, altså, når du skriver ut pasienten, så skal du ikke nødvendigvis måtte hente inn hvordan går det med deg hjemme, og hvordan har du det i dag og sånt, og har du vært i butikken og sånt. Men altså, da er det jo kommunal pasient- og brukerregister som vil registrere alle besøk hos lege på legevakt, og når du ender opp på sykehjem. Du har sosioøkonomiske data fra SSB, som sier noe om du går på trygd eller på arbeid. Altså det ender på, så det poenget å være smart, hente dataene der de finnes, og det er snakk om forløp.
Og det mange forløp, ikke sant? Et behandlingsløp der, et behandlingsløp der. Så det, akkurat det mener jeg at vi har faktisk fått en god infrastruktur for med kommunalt pasient- og brukerregister. Før det så hadde vi litt sånn, ja, kurdataene hadde vi jo, altså disse her oppgjørsdataene fra fastleger og legevakter og fysioterapeuter og sånn, det har vi jo hatt lenge, siden 2004. Nei, 6. Men never mind. Det er jo det, sånn vi må gjøre det. Vi må ikke holde på sånn at kvalitetsregisteret skal drive ringe hjem til alle pasientene sine. Men så har vi prom og prem arbeidet. Og det er jo en form for forløp. Men der må vi også tenke oss om. Det er i hvert fall min kjepphest. Hvis du er, tilfeldigvis har en hjertekarsykdom, så setter den i gang litt forskjellige ting rundt omkring i systemet, og det er 8 kvalitetsregistre. Skal du da få prom og prem spørsmål fra alle de 9 kvalitetsregistrene? Hva er det egentlig? Er det pacemakeren, eller er det den der årebypassen som har hjulpet meg nå? Det vet man ikke, sant? Altså, så der må man også gå litt forsiktig fram. Men det er også et endepunktsarbeid som drives systematisk, og hvor det er nasjonale føringer. Men der er det utrolig mye religion inne i bildet. Det er mye kiving om hegemoni og hvilke måleinstrumenter man skal bruke, og det er forskjellige miljøer som krangler. Så jeg blir litt frustrert som registerforvalter og sitter og ser på det at ikke de kan bli enige om hvilket skjema de skal bruke. Men sånn er det nå. Sånn er jo livet. Ja, jeg forstår spørsmålet ditt veldig godt, og så tenker jeg at hvis vi skal fokusere på å få løst ting som lar seg løse, så det vil ikke være klokt hvis helsedataprogrammet begynner å mene noe om hva de ulike registrene trenger av data. Da havner vi i en debatt som gjør at vi ikke får gjort så veldig mye. Men jeg tror at det å få ryddet i variablene, tilbake til Martha sier, med at det er veldig mye dobbeltregistreringer, og hvem har hvilke data, og la noe for Guds skyld det ligge der, og så trenger ikke det der. Det er der at vi får ryddet opp i det. Der tror jeg vi får gjort mye. Og så får vi gjort mye på å lage bedre rapporteringsløsninger tilbake til helsepersonell, så de i hvert fall kan sammenligne seg med andre. Mye enklere enn de kan gjøre i dag. Der vet vi at vi kan få gjort mye. Ok, folkens, klokka begynner å nærme seg 10, så jeg tror vi går mot en avrunding. Og for aller først, tusen takk til Martha og til Marianne. Tusen takk for at dere tok tid til å forberede og holde flotte presentasjoner for oss. Veldig interessant. Tusen takk. Og vi ser hvordan går jeg videre nå. Page down. Der. En liten henstilling til dem som ikke har fått registrert seg hos Elisabeth. Kan ikke dere gå bort og bare få huka av at dere har vært der, så vi får sendt dere et sånt ris og ros-skjema, for det er viktig for oss. Og så takk for deltakelsen, og vel hjem. Og takk til dere som var med. Ha det.